Ja, riktig god onsdag og velkommen til Kaffebloggen direkte. Ja, der ser jeg at det ble sendt ut melding om sending, så der står det venter. Hva er det for noe da? Sendingen skal nå liksom være i gang. Skal vi se. Det må vi prøve å finne ut av. Hvor kom den meldingen henne? Det er jo det jeg synes stort sett er av og til litt forvirrende. Det er... Hva tid sendingen egentlig starter, for det at nå får jeg beskjed om at den er direkte. Ja, nå så det ut som om det startet, for det gjorde han ikke med en gang i alle fall. Skal vi se at det er lyd også? Ja, det er det. Ja, men da kan vi ønske velkommen til Kaffebloggen. Øyeblikk. Klokka er vel fremdeles ett minutt på, så jeg ble i hvert fall klar i tide da, med å få teknikken til å fungere. Foreløpig er det vel ingen som har funnet oss, men annonsert sendetid er jo klokka 18. Jeg håper Reodor Felgen kommer her på denne kanalen, for han stilte et spørsmål i chatten på premieren, som kom så sent at det var ingen sjanse til å få publisert et svar før sendingen var over. Ja. Da er klokka 18, og da ønsker jeg velkommen til Kaffebloggen på en onsdagskveld. Og som så mange ganger før, så siden jeg ikke kan drikke kaffe så sent på kvelden, så drikker jeg Steinberg Sinn. Det er alkoholfritt øl som selges av Mercadona. Og hvis du er i Spania og ikke har lyst å drikke alkohol hele veien, så smaker dette her nesten som øl. Og et alternativ er jo faktisk å blande det ut 50-50 med øl da, hvis du vil ha et svakere øl. Men Steinberg fra Mercadona, de anbefaler jeg. Skulle nesten tro de var sponsorer her. Ja, det er foreløpig bare en som ser på. Det var jo ikke mye, men sånn er det. Jeg kan jo ta så svare på spørsmålet der er du på Felgen, uansett, for han kommer vel til å se det igjen da. Men han lurte på den videoen jeg viste på slutten i premieren, hvor kilden til den var. Det er jo fra TVPs arkiver, og jeg har jo fått kopi av veldig store mengder av arkivmateriale til TVP. Det har du vel sett, jeg har jo lastet opp en del av det, med vekslende kvalitet. Noe med god kvalitet og noe med litt sånn VHS-båndstriper. Akkurat hvor den der ble jo i sin tid vist på Aftenbladet TV i en prøvesending som Mr. Pro No Oppsyv sier hei. Ja, hei. Kjekt at det er nye seere på Kaffebloggen. Jeg holder på å forklare Reodor på Felgen som ikke er svaret på et spørsmål han stilte på premieren min, så... Men altså, jeg fikk en kopi av den videoen av TVP jeg og Krøder på Felgen, så det er ikke noe... Jeg har ikke noe dårlig forhold til TV Vest. Altså, det som er problemet med TV Vest, det er vel egentlig navnet, sånn som TV Vest oppstod. Det er jo en historie for seg. Det er så fullt i korrupsjon, og ja, det er ikke bra. Men om jeg kjenner Sindre Møller, ja, det gjør jeg.
Pro Noob. Mr. Pro Noob. Jeg kjenner godt Sindre. Jeg har aldri truffet han, men jeg har chatta mye med han, og jeg hadde en videoblogg av han med i dagens premiere på Kaffebloggen klokka 15. Den ligger nå som en vanlig video, den da, på YouTube etter premieren, så det kan jo se etterpå. Han forteller litt om sine planer om å kjøpe PC eller mobiltelefon. Lurer litt på hva han trenger. Han vil jo ha det beste, sier han, men har ikke verdens største budsjetter. Han konkluderer jo ikke med noe, men det er kjekt å se at Sindre lager videoer. Ja, jeg må jo bare, siden du kom til etter at jeg begynte å sende, og sier at jeg drikker alkoholfritt øl her nå. Mange tror at straks det er brunt i et halvliter glass, så er det vanlig øl. Men jeg drikker altså alkoholfritt øl. For dette kaffebloggen kan ikke eksistere på kveldstid i utgangspunkt. Hvis jeg drikker kaffe nå, så får jeg ikke sove. Kanskje jeg skulle kjøpt sånn koffeinfri kaffe til disse direkte sendingene. Nei, jeg velger å drikke alkoholfritt øl, jeg. Det smaker nesten som vanlig øl. Om Sindre bor i Haugesund, hvem som spør? Fri. Det er så små bokstaver, og jeg har litt problemer med å lese det. Frikis fotball. Jeg beklager at jeg ikke klarer å lese navnet ditt, men alle ser jo det i chatten der da. Er på PC. På mobiler så er det jo der chatten er, men alle kan lese navnet hans. Ja, Sindre bor i Haugesund, han gjør det. Han driver nettradio i Haugesund. Og den nettradioen, den relesender jeg dessverre ikke med verdens beste lydkvalitet da, men jeg gjør det på den værkanalen som jeg har både på YouTube og på Facebook. Han heter ETV Kempo Merida. Du finner han vel under det navnet både på Facebook og på YouTube. På YouTube kan du vel sannsynligvis også søke etter brukernavnet Merida Live. I hvert fall det kanalen heter da, User Merida Live, men jeg synes YouTube er veldig rar å søke på. Skal vi se hva du skriver da? Det er en sånn kode det. Ja, det er gjerne sånn spillekode. Det er jo så mange som spiller. Jeg har jo fått en del av de som ser her på Kaffebloggen. Blant annet Prikken og Offline Media. Prikken 2007, han skrev en trist melding i går på YouTube. Hans spilleutstyr, jeg vet ikke helt, jeg fikk ikke helt, eller han skrev hva det var, men jeg må si, jeg husker det ikke. Det var gått sunt, så nå kunne han ikke være aktiv lenger. Ikke før han hadde fått seg noe nytt. Han hadde ønsket seg det til fødselsdagen sin, som var i mars. Jeg håper at Prikken i hvert fall har noe han kan se på YouTube med, så han blir helt sånn kuttet ut ifra all kommunikasjon med det han drev, og hans store interesse var jo Fortnite da. Og det er på grunn av han at jeg vet hva det er, for da hadde ikke han invitert meg til å se på streamen hans, så hadde jeg ikke. Jeg har egentlig i utgangspunktet ikke noe sånn stor interesse av det da. Altså, i utgangspunktet så synes jo jeg at dataspill er negativt. Det er på grunn av at jeg har sett en person som jeg kjenner virkelig godt og setter voldsomt stor pris på, spiller seg til ja, nervevrak og arbeidsledighet og ja, full elendighet. Altså, det er World of Warcraft ødela livet hans.
Det er jo en han driver også å spille. Han har også spilt World of Warcraft. Den heter Betagris på YouTube. Betagris. Ta så gå inn på kontoen hans og så hør den der World of Warcraft-sangen. Den morsom. Ja, han Mr. Pronob. Han har fødselsdag i morgen og blir 32 år. Ja, da vil jeg på forhånd gratulere deg så mye med dagen. På vegne av alle oss i kaffeblokken holdt jeg på å si. Ja, vi jo faktisk en liten gjeng i kaffeblokken. Vi teller vel en stab på 1, 2, 3, 4, 5, ja, 6 personer. 7 kanskje. Så på vegne av alle oss gratulerer jeg med 32-årsdagen i morgen. Du vet, kaffebloggen har jo fått så mange unge sier at jeg må nesten ta hensyn til det også nå, når jeg uttrykker meg, for jeg vet jo at han prikken 2007, han vel ikke mer enn 11 år, og han kameraten hans også ser på, så kaller seg for offline media, sannsynligvis ikke særlig mye eldre. Men de har vel godt å høre litt erfaringer ifra voksne, gamle, gretne gubber, holdt jeg på å si. Nei, gretne jeg vel ikke, men jeg har erfart en del. Gjennom livet som ikke alltid har vært sånn, for så vidt like kult hele veien. Om jeg bor i Merida, ja, jeg gjør det. Merida i Extremadura. Jeg må være nøye på uttalelsen der. Jeg pleier å være slarvet. Jeg pleier å kalle det for Merida. Men det på norsk. Jeg kan ikke si munk og ikke mynk. Nei, men altså det heter Merida. Med trykk på en og e, ikke æ. Merida. Det ligger i Extremadura-regionen i nord. Så sier de Extremadura med uttalt X, mens her i denne sørlige delen av regionen så er det vel bare X som gjør det. For her sier det Extremadura uten å uttale X-en. Det en av Spanias fattigste regioner, det vel egentlig bare kanskje Murcia, så har det enda dårligere. Merida er ikke den fattigste byen i Spania, det den by som heter La Linha del Concepción. Så det den fattigste byen i Spania. Den må du kjøre gjennom hvis du skal til Gibraltar. Så det jo litt av en kontrast. Og all rikdommen på Gibraltar og så Spanias fattigste by som har innkjørselen til Gibraltar. Nei, Merida, det er ikke noen plass hvor det verdt å investere penger, i alle fall, for boligprisene faller fremdeles her i både Merida og hele Extremadura. Så det er dårlig investerte penger å kjøpe bolig her, rett og slett. Men på den siden er det en ganske ok klart plass å bo, da. Om jeg kan spille Fortnite, hadde det vært gøy å se. Jeg elsker kaffebloggen. Du vet at jeg har bare sett når han prikken 2007 spilte Fortnite, og det så noe kjekt nok det spillet ut, altså, men jeg er en gammel mann, så jeg vet ikke helt. Men det så noe kjekt nok ut, altså. Hva trenger jeg for å spille Fortnite? Kan jeg gjøre det på iPad? Det kan jeg sikkert ikke. Kan jeg gjøre det på PC? Jeg har egentlig ikke PC. Jeg har en 7 år gammel PC som jeg bare bruker til å se YouTube-videoer, og så har jeg installert VPN på den, så jeg kan se norsk TV på den, men det er ikke så mye han kan gjøre den der 7 år gamle PC-en. Men i løpet av mindre enn 5 uker, jeg håper før det også, så har jeg kjøpt en eller annen slags form for ny maskin. Så jeg har tenkt å bruke til å kunne sende kaffebloggen helt direkte. Ikke sånn som nå, dette er jo direkte da, men med innslag, sånn at jeg kan si at
Nå kommer, jeg kan ha sånn innfelte bilder her, sånn som jeg har når jeg redigerer. Du kan, jeg kan spille på PC, ja, men, ja, ok. Ja, men da skal jeg gjøre det rett og slett når jeg får kjøpt meg en PC. Jeg går ut ifra at det finnes for Mac også. Jeg vet ikke helt om jeg kjøper PC eller Mac. Knut mener at jeg skal kjøpe Mac, så han får se. Men det finnes sikkert for Mac også. Ja, jeg skal gjøre det, jeg skal gjøre det, og så prøve det, men vet du, min spillerfaring, den ikke veldig stor. Jeg spilte en del på, som er kino, som de fleste aldri har hørt om, Sinclair ZX80 hadde et spill som var så... Ja, nei, jeg gidder ikke snakke om Sinclair, det er for dumt. Men det var spill på Sinclair også. Nei, det er for dumt med Sinclair. Men så kom Commodore da. Først med denne, var det VIC 20 han het. Jeg hadde en sånn også, men det var ikke så mye du kunne bruke den VIC 20 til. Men så kom Commodore 64. Den var jo avansert. Den hadde jo virkelig sånne, ja, ikke bare kassettspiller til å lagre dataene på, men han kom med diskettstasjon, eksterne diskettstasjon. Og så hadde han utrolige 64 megabyte intern minne. Og i tillegg så kunne du kjøpe en sånn svære klosse, nesten like stor som denne boksen med alkoholfritt øl, og plugga i bak, så fikk du 64T. Så kunne du kjøpe noe som hette, hva var det hette? Sånn, at det var et hekke, en hekkemodul, den hette The Final Cartridge, ja. Og med den så kunne du da hente, hvis du kjøpte programmer på cartridge, så kunne du hente ut de og legge de på sånn en floppy disk. Og de var jo svære, de floppy diskene til Commodore 64. Så det var jo en hele gjeng som drev og bytte på sånne disker. Og ja, det var jo mye elendige spill. Det var en versjon av Monopol, sier for seg, var grei nok. Problemet var at du var bare mulig med to spillere, og Monopol med to spillere er litt kjedelig, altså det bør være minst tre spillere på Monopol, så det funkte jo egentlig ikke. Det var noe sånn World Games, det var med en grafikk så etter dagens standard er fullstendig latterlig. Og så var det også et program som hette, eller et spill som hette Super Pipeline. Det var med to rørleggere. De hadde ikke noen navn den gangen. Men det var to rørleggere. En sjef og en assistent. Og jeg har jo sett det igjen, disse her to rørleggerne, senere da. Super Pipeline, det synes jeg var et ganske ok spill. Inntil jeg fant en bug i det, som gjorde at jeg var nødt for å vinne hver gang. For det var nemlig en sånn bøgg, hvor du, ja, altså det dreide seg om å skyte ned folk som kom for å blokkere vannledningen din. Og så hadde du ubegrenset med skudd, men så var det vanskelig å treffe. Men jeg fant en plass på rørledningen, så hvis du sto der og bare skjøt og skjøt og skjøt, så vant du. Og du kan si, da ble jo det spillet utlagt for at, ja, det er ikke kjekt å bare vinne. Men altså, disse to rørleggerne, de kjente jeg jo igjen når vi fikk oss en sånn... vet du, når vi drev VTV, så hadde vi jo sånn sponsoravtale med Tårn Leie TV. De drev jo og reklamerte mye på ETV. Og vi hadde utstyret ifra de, mye av det da. De hadde ikke profesjonelt TV-produksjonsutstyr, men de hadde nok av TV-er, og gjetter vi trengte mange TV-er. Jeg tror vi hadde 18 TV-er i huset, sånn
på hele veien da, for å gjøre jobben vår med å drive lokal-TV. Noen var monitorer til redigering selvfølgelig, men altså de sto jo på da, så vi hadde jo litt strømforbruk bare til disse TV-ene, rett og slett. Men en ting de også kom med da, det var en sånn, den første versjonen av Nintendo. Og den hadde Mario Brothers, og der kjente jeg disse røyeleggerne igjen. Spilte litt Mario Brothers på den der første versjonen av Nintendo. Så det var helt fantastisk. Senere så kom det et spil som heter Zelda. Det var vel også litt sånn. Jeg fant jo det at hvis du brukte en flammekaster, så var du nødt for å vinne, og dermed var det spillet også utlagt. Så var det en ganske sånn interessant ferdighetsspill, hvor det gjaldt å hele veien treffe en ting som kom ned ifra oven. Men så fant jeg en ulovlig utgang, så plutselig så vant jeg det også, så var det også ødelagt. Nei, så ble jeg lei av disse her spillene. Så spilte jeg ikke på veldig lenge. Mr. Pronob 7, han sier at jeg ikke må kjøpe Mac. Det er vanskelig å laste ned på Mac. Og så at Mac er dyrt. Ja, Mac er dyrt, det er enig i det. Det er jo eller noe dritt. Skal sende en iPad, og de klarte å knuse den. Det var til en kompis julegave. Ja, DHL er noe forbannet dritt. Vet du hva jeg gjorde med, opplevde med DHL nå i sommer? Det var en kamerat som var på besøk her. Så glemte han igjen mobiltelefonen sin i hastet. Altså den skulle, jeg kjørte han jo til flyplassen i Alicante faktisk. Langt da går det. Så lader han mobiltelefonen i bilen. Og så i hastet noen, at det er ikke parkeringsplass i Alicante, måtte jo kjøre inn blant taxien og stå helt ulovlig, så han glemte i farten mobiltelefonen, og så var det jo helt umulig å få levert den tilbake når han var kommet gjennom sikkerhetskontrollen og sånt. Og. Så vi sendte han tilbake med DHL, gikk på et kontor her i byen, leverte han inn der, og tenkte at det må jo være den smaleste sak i verden, å sende en brukte mobiltelefon tilbake til eieren med DHL. Ja, jeg vet ikke om de hadde, for meg så verkte det, så de aldri hadde mottatt den eneste pakke før på det kontoret. Men det må de jo ha gjort da, men altså det var så amatørmessig at det. Kjenner ingen grenser. Ja. Først så måtte jeg jo gi en fotokopi av passet mitt. Kan du forstå det? For å sende en pakke fra Spania til Norge. Jeg kan ikke forstå det, men hun fikk noen fotokopi av passet mitt. Så måtte jeg fylle ut en masse skjemaer. Etter at jeg hadde fylt ut de skjemaene, så tok hun og tastet dette her inn på PC-en sin. Det tok en liten evighet. Så skulle hun printe det ut. Så var det et eller annet feil. Så måtte hun tilkalle en assistent. Så forklarte han hvordan hun skulle printe det ut. Så gikk hun til et annet rom der printeren skulle stå da, og kom tilbake med utskriftene. Jeg undertegne dette, og med pakke telefonen i en også sånn
sikker emballasje. Jeg tror ikke han skulle klart å knuse i den emballasjen. Det gjorde han heller ikke for øvrig. Det var en sånn isoporboks. Så akkurat så stor som mobiltelefonen var. Det var en iPhone, sånn. iPhone SE. Som jo like stor som en iPhone 5. Jeg tror den esken var lagt for en iPhone 5. Så den passte perfekt oppi der. Og oppi en polstret konvolutt, og til slutt en hare eske ut på det. Så alt så jo veldig bra ut. Og så skulle jeg betale. Men DHL, de kunne ikke ta betalingskort. Nei, jeg måtte ha kontanter. Ja, ja, ok. DHL, altså et av verdens største transportselskap, de kan du altså ikke betale hos med kontanter. Nei, med kreditkort eller debitkort, ikke visakort, ingen plastikkort, du må ha kontanter. Nå var ikke det noe veldig stort problem da, for at ut forbi i bilen, der hadde allerede endret, så de over en time og kjedet seg og ventet på at jeg skulle komme tilbake. Og han hadde jo penger på seg, så jeg gikk ut og hentet penger og gikk inn på kontoret igjen for å betale denne regningen. Og så sier jeg jo, ja, men det er en feil, jeg har skrevet en feil i papiren her. Jeg må på forhånd si, altså når jeg fylte ut papiren, så fylte jeg ut verdi, kroner null, forsikringsverdi, cirka 5500, men krysset opp at jeg ikke ville ha forsikring. Så verdien var null, for dette var jo han som skulle motta telefonen, sin egen telefon. Ja. Så sier jeg, ja, jeg må printe ut alle papirene på ny, for jeg har skrevet noe feil. Jeg har skrevet at de er sendt fra Madrid og ikke fra Merida, sier jeg. Ja, så printe ut alt på ny, og jeg skrev under alt på ny, og jeg... trodde vel at hun hadde skrevet alt på ny, men sannsynligvis har hun skrevet at verdien var 6500, ikke at verdien var null. Jeg skrev så veldig, veldig tydelig på den første at det var hans egen gjenglemte mobiltelefon. Ja, men ok. Etter halvannen time cirka inne på dette DHL-kontoret totalt er jeg nå ferdig og går ut med kvitteringen i lommen og sender melding om at ja, det tok sin tid dette her inne på det DHL-kontoret, men nå er i hvert fall telefonen din sendt og du skal ha den i løpet av 48 timer. 48 timer går, mottakeren hører ingenting, det går... dagesvis, han hører ingenting. Det går så lenge tid at vi begynner å spore. Får beskjed om at den ligger på tollklarering på hos tollvesenet i Madrid. Tollklarering på vei ut av Spania på en brukt mobiltelefon som skal tilbake til sin eier. Høres jo helt på trynet ut. Men 4 eller 5 dager etterpå så får jeg en oppringning fra nettopp dette her med tollkontoret i Madrid. Og lurer på om det er meg som skal sende en mobiltelefon til Norge, hvilket jeg bekrefter. Så spør de om jeg har residensia-nummer. Ja, sier jeg, men jeg trenger vel ikke ha residensia for å sende en brukte mobiltelefon tilbake til eieren. Nei, ja, nei, jeg måtte ha residensia-nummeret. Så han fikk residensianummeret. Ja, Knut er tilbake. Du får bare slutten av en fragment av en historie. Du får høre det senere, Knut. Så jo, men du kjenner jo historien om DHL. Du gjør jo det. Nei, altså, så fikk han residensianummer. Og det neste var jo da at vi kunne spore pakken til å ligge til tollklarering i Norge. Tollklarering i Norge, altså, men den skal ikke tollklareres. Dette er jo hans egen mobiltelefon, som han skal ha tilbake, som han glemte igjen i Spania. Så, men nei, han slipper ikke unna. Altså, han er nødt for å gå og betale dette her.
kravet til DHL for å få ut sin egen mobiltelefon. Klager selvfølgelig DHL. De sier at ja, men da må du ta det opp med tollmyndighetene og få tilbake den tollen, hvilket den gjør, og hvilket den selvfølgelig får. Men ikke de der 450 kronene DHL hadde regnet seg i fortollingsgebyr. Så der lurte det seg til 450 kroner i ekstra fortjeneste, rett og slett med sitt faenskap. Altså DHL er transportselskapet fra helvete. Så jeg forstår godt at du opplevde problemer og at de knuste iPaden din. Uten å ta ansvaret for det. Det er helt for jævlig det der med DHL, altså de skulle vært politianmeldte. Det er en egen Facebook-gruppe, sånn mot DHL. Den vil jeg anbefale å gå inn og skrive historiene på, for DHL, det er rett og slett for jævlig at sånt får lov å holde på, altså. Jeg synes det. Ja. Det er synd at jeg ikke reagerer på velgene her, for da kunne han jo fått svar på sitt spørsmål, men jeg har jo allerede svart på det, så hvis han hører opptak, så får han jo svar på spørsmålet sitt. Nei, men altså, for bare for å si det en gang til da, jeg sendte den videoen mange ganger på ETV med, så det er originalt ETV-stoff. Det er det. Og for nye seere, så skal jeg nå altså åpne en sånn alkoholfri øl. Fordi at jeg rett og slett smaker veldig godt, og jeg kan ikke drikke kaffe så sent på kvelden, for dette, da får jeg ikke sove. Så, på seg skål. Er det noe, på seg interessante kommentarer som har kommet i dag, tror jeg ikke. Egentlig har tid å se så mye på det. Jeg går inn på YouTube-studio nå. Nei, det er en som skrev at jeg vet, jeg publiserte denne lydloggen til KNM Helge Ingstad, hvor det der med tankskipet Sola, lyd- og radarlogg. Bastian Hellesen skriver at han synes det hele er ganske tragisk. Ja, hvis du går tilbake og hører på denne lydloggen nå, så er han jo egentlig overtragiske. Jeg lurer på om de noen gang får opp Ingstad. Jeg har jo alltid med noen bilder, eller så ofte jeg kan i alle fall, for det hender jo at den streamen til NRK blåser ned av det. Men det holder han jo stort sett i gang, så jeg pleier å ha med noen klipp fra Øygarden i kaffebloggen hver dag på premieren klokka 17. Og det ser ikke ut som de får til en dritt, altså. Kanskje de rett og slett bare skulle la han bli en turistattraksjon, la han ligge der. Sånn, lys, sett han fint. Ja, får han rett og slett en lysdekoratør til å sette lys på han. Og, ja, nei, det og jo koster mer enn 14 milliarder bare å heve han, altså, med den tempo de holder på. I går hadde de jo en krane der, så begynte å sko til å gjøre noen ting, men i dag blåste det opp, så da var han vekk igjen. Jeg tar med de derne små klippene der i kaffebloggen bare for. Jeg har lyst til å ha de selv, rett og slett. Så han kan se tilbake på historien, hvordan det gikk med Ingstad. Ja, det er populært å dykke til på vrak. Og du vet, Ingstad, så kan du snorkle til og med, sier Knut, så ja, absolutt. Men vet du, han ligger litt sånn utsatt for å så skli, så kanskje de må støype han fast. Han ligger sånn
hvis det kommer veldig, veldig høy vannstand og feil vindretning, så kan hele Ingstad skline på 35 meters dybde. Så kanskje de rett og slett bare skulle ta det som støpte kjølen fast, sånn at den blir liggende der som et dykkerobjekt. Sikkert billigere enn å, ikke sant? Hva vil det koste å sette Ingstad i stand hvis det er vann da? Det er ikke små penger. Det... ja, det bare øker spenningen at den ligger litt ustøtt, sier Knut her da. Du vet, det er derfor de ikke dykker, det er derfor ikke de blir ferige, det er nettopp på grunn av at den ligger ustøtt, og når det er det minste det sjøgang. Jeg har jo til og med sett det på livestreamen, og til og med klart å filmet det på opptaket sånn at det viste på kaffebloggen. Du ser han ligge litt og beveger på seg. Så, og du kan også se at han har jo faktisk seget enda lengre ned. Altså, det var noen sånn merkepunkter han hadde å se på. Sånn, for å se hvor høy vannstanden var. Men nå ser du ikke de med låge vannstand en gang, så han har nok seget enda et par meter lengre ned. Problemet for redningsmannskapene nå er at de kommer jo ikke unna skikkelig. Altså, de må jo ha kjettinger unna på flere plasser for å løfte Ingstad. Og det ligger sånn til at de kommer ikke til for å få treddkjettinger unna. Så ligger han og beveger seg, og du vet... skal jo helst ikke klemme dykkerne i hel mens de holder på med dette. Ja. Jeg vet ikke om det var noe om Ingstad. Vi har ikke snakket noen ting om rettssikkerhet i dag. Det... ja. Det har ikke skjedd noe nytt siden sist, holdt jeg på å si. Det er jo... ja, det er vist bare å smøre seg med tålmodighet her. Sitte og vente på at det skal bli nye rettssak. Etter det alle som er eksperter på juss sier, så kommer ikke Høyesterett til å ta Elden sin anke til følge. Elden ankte jo hele tilsidesettelsen. Og det har visst nok skjedd. Men det er så uvanlig at det sikkert aldri kommer Knut, nå spurte du meg av. Jeg glemte hva jeg skulle si, for jeg leste kommentaren. Hva var det godt på å si? Det var jo Jensen da. Nei, altså det går jo i hvert fall 2 år til vi får noe svar på den Jensen-saken. Jeg må si, jeg glemte hva jeg holdt på å si for det at jeg begynte å le når Knut skrev kommentaren sin. Innen saken kommer opp igjen er kanskje cannabis tillatt. Da blir det vanskelig å gi en 20-års fengsel. Ja. Vet du at i Kanada, der gjorde de nettopp det. Kanada er det ulov nå. Og Kanada har da bestemt oss å slippe ut alle som er dømt for noen ting som helst som har med hasj eller marihuana å gjøre. De er frie nå. Jeg vet ikke om han er en prins av Port, han så... og stått frem som en sånn talsmann på CNN. Sannheten er at han var jo en... jeg skal ikke si han var en kynisk forretningsmann. Han var en forretningsmann først og fremst. Han solgte frø fra Kanada til USA, og ble da av USA begjert fengslet i Kanada. Litt merkelig, uansett. Men han ble i hvert fall fengslet i Kanada. Men nå er sikkert han også ute igjen. Eller kanskje han var ute igjen. Jeg synes prins og port på mange måter var en litt sånn tåpelig person da, men
Jeg likte han litt også, men han hadde i hvert fall det rette synet på saken. Han var bare kanskje litt vel kommersiell, men... Sånn. Det han gjorde på siden enn var han i hvert fall bra, da. Han lagde i hvert fall et par veldig lange... Altså, han hadde jo til og med et spesialprogram på CBS også. Ja, CBS, de lagde vel en 20 minutters reportasje som heter Prins og Pott. Jeg har lagt den ut på nettet. Det går an å søke den, men det er verdt å se. Prins og Pott. Fra Kanada. Men der er altså nå alt lovlig. Og det er vel sånn at da... Skal du legge samme logikken til grunn i Norge som i Kanada? Så hvis cannabis har blitt lovlig i Norge om 2 år, Norge er egentlig betvilet. Men da kan ikke Jensen få 20 års fengsel. Korrupsjon kan de vel dømme han for uansett, kanskje. Men... Det er vanskelig å si det der. Altså, det er jo en... det var jo noen som lurte på hva for noen videoblogger jeg så på, og jeg sa noen av de jeg så på for en par dager siden. Det var hele bråt jeg ikke kom på å nevne. Selvfølgelig så ser jeg PewDiePie hver eneste gang han legger ut en video. Det er jo ingen som lager bedre videoer enn PewDiePie. Svensken som har mest følgere på YouTube i hele verden. Så han trenger jo ikke noe ytterligere reklame. Alle ser vel PewDiePie. Men så er det en sånn internettadvokat. Eller han er... egentlig advokat, og han har internettlov, er det ikke det brukerprofilen han ser? Og han går an å stille spørsmål til, nå er ikke han spesialist på norsk rett akkurat, for han er jo amerikaner, men kunne det vært interessant at så spurte han hvordan det ville fungert i statene, eller hvordan det fungerer i statene, i de, det er jo mange stater hvor det har blitt lovlig nå. De som har blitt dømt, sitter de i fengsel ennå? Du vet, er det en ting USA elsker, så er det jo å holde fengselsvesen i gang. Det tjenes så mye penger på det. Drifte opp fengselet, det genererer masse arbeidsplasser. Ikke bare fengselsbetjenter, men tenk på matleveringer, på renhold og på... Ja, altså, en fengsel er nok til å holde en helt liten by i drift. Og det er jo det de driver med i staten, det er jo derfor de har så mange i fengsel, mest mulig i fengsel. Jeg tenkte... Jeg har prøvd å få folk her i kaffebloggen til å... høre på podcasten Seriel og respondere på podcasten Seriel, for jeg synes den handler veldig mye om hvor råttent rettssystemet er. Nå rekker nok det amerikansk rettssystem, men det norske er jo ikke noe bedre, det er ikke noen grunn til å tro det. Jeg fortalte jo i sist direkte sending om hvordan jeg er uskyldig dømt for forsøk på mordbrann. Nok så ekstreme ting å være uskyldig dømt for. Og, ja, jeg liker ikke det noe særlig for å si det sånn, da, men jeg vil jo aldri i mitt liv fortelle i kaffebloggen hvem de to kameratene mine var, men... En av dem har jo på en måte nesten gjort det selv i en kommentar en gang på kaffebloggen, men det er jo opp til han. Han har lovet en sånn pyroteknisk demonstrasjon, men det har han ikke sett noen ting til. Jeg får nye seere av denne direkte streamen, så må jeg bare si at jeg drikker alkoholfritt øl. Du måtte si det i Norge, det er jo helt på trynet, men du vet,
Øldrikking jo så stigmatiserende at det siste, han bare full, så hører ikke på han. Derfor må jeg si det. Jeg lurer på om vi skal ta oss og spørre han der han internettlå, han advokaten der. Kan han sånn ta det med i sin neste livestream? Jeg ser alltid på livestreamen hans. Andre som liker veldig godt å se på, det er jo han, kan man hette han, han som har alle de der morsomme, rare nyhetene. Freddo de Franco. Freddy de Franco, ikke det han heter? Jo, det er det visst. Og så de der to raringene. De kommer i hvert fall ikke til å komme på navnet på, men jeg ser nå i hvert fall på det hele veien da. Dessverre så er det jo bare et par ganger i måneden de lager nye videoer. De lagt en veldig bra video om artikkel 13. EUs copyright artikkel 13. Og nå begynner implementeringen av EUs copyright direktiv. De startet da tydeligvis med artikkel 11, som er link-taxen, altså skatt på å linke til et nettsted, til en artikkel, til en video, til et bilde, altså skatt på å linke. For meg så må jeg si at det er veldig uklart hvordan dette i praksis skal foregå. Altså, hvis en av mine videoer blir delt av noen via en link, skal jeg ha penger for det? Og hvordan skal eventuelt det foregå? Går det an for meg å si at jeg vil at folk skal kunne linke til mine videoer uten å betale for det? Eller kanskje det ikke er meningen at jeg skal ha de pengene i det hele tatt? Kanskje det er staten som skal ta seg betalt for å linke? Det blir i en tilfelle veldig urettferdig. Men jeg forstår ikke helt denne faktureringen, hvordan det er planlagt. Jeg skjønner ikke det. Altså, hvem skal betale til hvem for hva? Altså, det som skjer i morgen er siste dagen hvor det går an å dele YouTube-videoer automatisk på Twitter og på Google+. Så i morgen er siste dagen hvor bloggen blir på en måte publisert, hvis ikke jeg gjør det manuelt da. For det at, hvis det at, sånn som nå, som YouTube gjør det automatisk, så er det da YouTube som er ansvarlig for å betale den link-taxen. Og hvis jeg gjør det manuelt, så er det jeg som er ansvarlig for å betale den link-taxen. Det er sånn som jeg har forstått det. Så i morgen er absolutt siste dag hvor det går an å dele innhold automatisk fra YouTube til Twitter og Google+. Det gjelder både opplastet videoer, det gjelder direktesendinger, det gjelder premierer, det gjelder likte videoer, uansett hva du tidligere har vært vant med å kunne dele på en sånn enkel måte. Nå må du altså inn på Twitter og, ja. Det er jo så mye arbeid, altså det gidder ikke jeg gjør da, altså. Folk får nå se på kaffebloggen hvis de vil, men jeg gidder ikke akkurat det. Jeg er ikke akkurat narsisist, så jeg gidder ikke drive med en sånn overaktiv selvpromotering. To lagte system som var veldig bra før, det ble jo delt på en bråte med forskjellige Twitter-kontoer, helt automatisk, men det ble jo stoppt på grunn av link-taxen allerede for ja, over en måned siden. Hei, Reodo på felgen. Ja, nå kan jeg svare på det spørsmålet som jeg ikke fikk svart på i den
chatten, fordi at sendingen var over før jeg fikk trykt på enter. Du vet at det der innslaget der, det jo TVP som har produsert. Nå snakker jeg om USA for, vi snakker om Stavanger for Afrika. Videoen produsert av TVP. Jeg må ha nok samme kilde. Så det sikkert samme videoen. Jeg har ikke sett deres video, men jeg sikker på at den helt lik, for at de har vel også fått den av TVP. Jeg viste den på ETV mange gang, den videoen der. Så det... jeg har... jeg tror til og med at jeg har Betacam-originalen liggende i kjelleren, som kunne vist den med mye bedre kvalitet, men jeg håper at det opptaket til TV Vest er det, at det er bedre kvalitet på deres opptak. Men, nei, vi fikk selvfølgelig kopiene levert av TVP. Både den og sånn som Stavanger Your Friend in Norway, og Fjord Norge starter i Stavanger, og 40 år på Strand, alt det der TVP-filmer, til Vest har de garantert de også. Så, som jeg har sagt litt tidligere, jeg har ikke noe dårlig forhold til Kopren jeg, tvert imot. Han skrev jo nettopp en veldig hyggelig melding til meg på Messenger. Den leste jeg for øvrig her på kaffebloggen direkte for et par dager siden, så det skal jeg ikke gjøre om igjen. Nei, Kopren er veldig ok, han. Det jeg har imot, det er navnet. Altså, når Geggen og Kopren hadde muligheten, altså, ikke at det er TV Vest som ble startet disse opprinnelige svindlerne, for det var svindel, korrupsjon av verste sort, som gjorde at TV Vest fikk rappa konsesjonen til seg fra ETV. Men når de gikk kunk da, så kunne Kopren og Geggen hadde ikke bare byttet navn, så hadde alt vært i orden. Men jeg hater navnet TV Vest. Men Kopren og Geggen har ingenting imot. Nå forstår jeg at Geggen har omtrent sluttet i TV Vest, men Kopren er da nå fremdeles. Nå er det til og med på å lage en serie hvor han bruker klipp fra ETV. Det blir spennende å se. Så nei, da han spurte om han får lov til det, og så selvfølgelig ja, så nei. Vi har ikke noe anstrengt forhold til TV Vest i det hele tatt, Reodor. Ikke sånn som det er nå, men til den gamle TV Vest, til Gunnar Haueland og Jostein Soland og den der gjengen der, altså. Det er en annen sak. Helt annen sak. Stavanger Aftenblad TV. Helt annen sak. Nei, hadde de bare skiftet navn, så hadde det vært så mye hyggeligere. Nei, kjelten til videoen er nok den samme. Vi har nok fått den fra TVP. Og det er en veldig kjekke video, jeg synes det. TVP var jo et kjempebra produksjonsselskap også. De lagde veldig mye bra ting. De hadde Gunnar Engen som musikkansvarlig. Og det var jo det han var jo musikkansvarlig, men de aller fleste trodde vel at den musikken som var i de fleste TVP-filmerne, blant annet den der Stavanger Your Friend in Norway, at den var skreven og innspilt av Gunnar Engen. Han høres jo sånn typisk Gunnar Engen-lyd, for å si det sånn. Det er sånn du kjenner lyden av Gunnar Engen. Men når jeg laste opp den til YouTube, så fikk jeg copyright claim på han. Ikke noe forbud mot visning, nei, men jeg kunne ikke kjenne reklame på den, på grunn av at musikken, den var skrevet av et musikkforlag. Ok, jeg kjenner det musikkforlaget, jeg har brukt det mange ganger selv. Og så har vi jo for eksempel denne morsomme filmen fra Stavanger Havn. Hvis du ikke har sett den, Reodor, så må du søke etter den. Hette vel Stavanger Your Home Port in Norway, tror jeg han hette. Det er en informasjonsfilm fra Stavanger Havnevesen, som jeg også fikk fra TVP. Jeg er sikker på TV Vest har kopi av den også. Jeg vet ikke om de har vist den. Det gjorde jeg i hvert fall med. Og der. Hvis du har sett RTV, så
Vi brukte jo mediemusikk fra Erling-forlagen. Vi brukte blant annet et klipp fra Erling-forlagen i en reklamefilm for Toyota, som vi lagde for bilhuset. Nei, Mazda, ikke Toyota, kan jeg si, for noe høyest. De holdt jo på andre siden av gatene. For Mazda, for bilhuset. Og da brukte vi 30 sekunder av en et lite klipp. Vi brukte 30 sekunders versjonen, for at Erling-forlagen hadde jo forskjellige lengder på de forskjellige. Sånn. Det var 15 sekunders annonsespot, 30 sekunders annonsespot og forskjellige lengder. Og den var vel oppe i en 5 minutter, den lengste versjonen av akkurat den vi brukte på masterreklamen til motorhuset Sveinsvoll. Det er så lenge siden, i hvert fall Sveinsvoll som var oppdragsgiver. Akkurat den samme musikken, den er jo gjennomgangstema på Stavanger i Homeport i Norge. Så Gunnar Engen, du er herved avslørt. Men så står det jo heller ingen plass at du har komponert det. Det står bare at du er musikkansvarlig. Så det er vel greit nok. Det er jo da på felgen sier at navnet skjemmer ingen. Nei, kanskje ikke. Altså som sagt, jeg har ikke noe anstrengt forhold til TVS. Jeg har ikke det. Jeg gidder ikke bruke noe energi på det. Åse Kleveland er en annen sak. Jeg kjenner jeg blir dårlig med å bare nevne navnet hennes. Nå skulle hun hatt litt alkohol i ølet for å få litt mer humør tilbake, men smaker utrolig godt den der med Steinburgen, altså. Steinburg sin. Sånn som Pet Shop Boys synger. It's a sin. Ja, jeg lurte blitt på å gå på karaoke i dag, jeg vet ikke. Kanskje det er det å gå på. Jeg har lyst til å gå og spise bacalao på Aludai, og kanskje jeg skal gjøre det. Ta karaoke i morgen, kanskje. Men å synge Pet Shop Boys, det klarer ikke jeg. Altså, de høres jo nesten like kastrert ut så Bee Gees i sin tid. Så det nei, det kom ikke noe opptak ifra hverken matspising eller karaoke eller noen ting i kaffebloggen, det er noe helt sikkert. Jeg har ikke noen spesielle planer for kvelden. Jeg har planer for morgendagen. Da skal jeg treffe damer som jeg driver og roter litt med. Men jeg tror hun begynner å forstå det jeg egentlig selv føler. Ikke skal jeg si det for første gang i kaffebloggen. Jeg føler at jeg er for gammel til å innlede noe nytt permanent forhold. Jeg har lyst til å ha en sånn, kan vi kalle det et hobbyforhold, et vennskapelig forhold, ikke noe sånn. Jeg har ikke lyst til å flytte sammen med noen dame. Jeg har ikke lyst til at noen dame skal flytte inn i huset her. Men jeg har selvfølgelig lyst til å nyte de godene som en dame kan tilby en mann. Men jeg vet ikke. Et godt spørsmål reier da på felgen. Han lurer på om han skal hate meg, selv om han er forbannet på en annen som heter Arel. Nei, altså, ikke sant? Jeg bruker ikke noe energi på å hate TV Vest. Jeg gjør ikke det. Jeg hater ikke TV Vest. Jeg hater gamle TV Vest. Så. Men jeg er enig med deg, altså. Jeg skal ikke det. Skal jeg hate alle som heter Knut? Du vet, Sigurd,
Jeg er jo en veldig, veldig god kamerat av meg, det har dere jo forstått. Han er jo nå på Filippinene. Han kommer her i, til våren. Håper å si hvor var det jeg ville hen. Jo. Broren hans. Altså, jeg er veldig glad i Sigurd, men hvis det er noen som jeg nesten hater, så er det broren til Sigurd, Knut. Kjent som Krøllen. Dere har så fulgt kaffebloggen mens Sigurd var her i byen da. Det var til og med hans idé å arrangere søppelkunstutstilling med broren sine bilder. Han er så forbannet på broren at det hadde kunne vært mer enn nok. Det er tragisk det som skjedde, altså det er det. Det er en dame som var involvert i dette her. Jeg skal ikke nevne navnet hennes. Men hun bor jo i et land litt lengre nord. Jeg kan si hun bor i Danmark, det er ikke noe hemmelig. Jeg skal bare ikke si så mye nærmere enn det. Så var det en dag Sigurd skulle kjøre en bil nedover gjennom Danmark og innom, eller han skulle til oss da, med den bilen. Men han kjørte innom hun i Danmark. Og hun lurte på om ikke de to kunne dra til Spania selv, sammen, så vi kunne drepe bror til Sigurd, sa vi. Noe så Sigurd faktisk oppfattet som fullt alvor, så han sa nei. Nei, så Sigurd han dro kertet da, men han dro ikke ned til broren sin, til Krøllen. De er rett og slett ikke noen særlig gode venner. Ja, dette er litt personlig, du har ikke snakket om sånt i kaffebloggen, men for en drittsekk Krøllene, han heter Knut. Og så er det en veldig, veldig kjære venn av meg, som bor i Santa Fe, som også heter Knut. Han savner jeg voldsomt, altså. Jeg må bare si det. Jeg savner deg rett og slett, Knut. Jeg vet ikke om du er med ennå. Jo, det ser sånn ut. Jeg savner deg. Altså, jeg synes det var så kult å ha deg som beste venn. Jeg vet, jeg svikta deg litt der på slutten, men det var en vanskelig situasjon for meg også. Så du forstår sikkert det. Og du vet, det var jo veldig sånn alternativt det du spurte om, og det var ikke så lett å arrangere, altså. Jeg tror ikke det har vært noe godt alternativ, men jeg tror du har tilgitt meg for det. Jeg må si at når du reiste til statene, så var det akkurat så opplevde et dødsfall i familien, for ingen Knut lenger. Men du var jo flinke til å sende bilder og holde meg oppdatert. Jeg var vel ikke akkurat like flinke til å svare. Men nå har vi i hvert fall fått en av den gode kontakten via YouTube, og det er jeg veldig, veldig glad for. Og nå har dagsrøyen begynt for ett minutt siden. Ja, ja. Jeg må nesten gå og få meg dagsrøyen. Ikke hva de kan snakke om i dag, da. Kristelig Folkeparti, sikkert. 3%-partiet som presser seg inn i regjering. 1% i befolkningen per regjerings, eller per nå spurte jeg av igjen på grunn av at jeg hei prikken du kan tydeligvis se på selv om du har fått utlagt spilutstyret ditt. Ja, det var veldig trist det, prikken, at du fikk utlagt spilutstyret ditt. Men kjekt å se deg her i alle fall. Jeg følte med deg når du skrev den meldingen i går. Reodorf på felgen spør om Krøllen lever, om han sitter inne igjen. Nei, han fikk jo det, han
sånn avstandsdommen da, etter den der hendelsen her i byen. Så han har jo ikke lov å vise seg i Danmark. Innenforbi, jeg vet ikke hvor mange år det var. Men jeg tror det gjelder ennå. Han har ikke lov å vise seg i... Jeg kan ikke si... Altså, jeg må bare si Danmark, for det gjelder selvfølgelig ikke hele Danmark. Men jeg kan ikke stedsspesifisere det, for det, jeg har ikke lyst til å avsløre uskyldige tredjeparter. Så det er altså en plass i Danmark, et stort geografisk område i Danmark, hvor han ikke har lov å komme, eller bevege seg i nærheten av. Det samme gjelder her i byen, han har heller ikke lov å bevege seg i dette området, for å så... Altså, hvis han gjør det, så blir han umiddelbart arrestert. Og så... Han blir vel ikke akkurat arrestert om han drar til Norge. Men kanskje han blir slått i hel. Han har så mange fiender i Norge. Nei, det han har valgt å bosette seg i en by i Andalusia. Jeg vet hva byen heter, men jeg har ikke lyst til å utlyse noen aksjoner mot Krøllen. Altså, jeg kan for så vidt si at jeg ønsker Krøllen alt mulig vondt. Det gjør jeg. Men jeg ønsker ikke at noen skal... Sånn som hun i Danmark så hadde lyst til å reise ned og drepe han. Jeg har ikke lyst til å utløse noen sånne handlinger, så jeg vil ikke si hvor henne han bor. Men han bor i en by i Andalusia, og der er han, ja, siden vi først snakker så privat, så kan jeg jo si det at han... Han er veldig upopulær der. Han drikker og drikker og drikker. Så til begynne med så hadde han jo noen drikkevenner som også likte å drikke og drikke og drikke. De satt og drakk og drakk og drakk. Og Krøllen han blir sånn høyrøstet. Sånn, jeg kan ikke snakke sånn for at jeg skal ikke forstyrre naboen, men sånn virkelig sånn høyrøstet. Sånn... kranglete og så ubehagelige når han er full. Så han har jo klart å miste alle vennene han har i den byen, så nå bor han der sånn mer eller mindre venneløse. Han har ikke råd til å opprettholde internett til koblingen sin, så det var her for en kort stund siden hvor Sigurd måtte gi han en beskjed. Det var veldig, veldig viktig, altså det var ikke sikkert så skulle gjøre en beskjed, det var mora da, men mora klarer jo ikke denne moderne teknologien, så men Sigurd klarte ikke å få forbindelse han heller, men så visste han om en av kameratene, så fikk han, sendte han en melding og fikk tilbake at jeg snakker ikke med, lengre med han, men jeg er fly forbannet på han, for han har gjort det og det, skrev han. Men jeg skal sørge for at han får beskjed om å kontakte deg. Så han er venneløs i den byen han bor. Ja, det vil jeg se om. Som Krøllen lever, Reodor, på felgen. Eller når man sitter inne igjen. Han må det leve, men jeg vet ikke helt hva slags liv. Han sitter ikke inne i et fengsel, han sitter inne i en by hvor ingen liker han. En av de virkelig kalde byene i Andalusia. Når jeg klager på temperaturen her, så må du jo bare høre hva... Altså, til å begynne med, så... Du vet, det heter jo at blodet er sterkere enn alt omtrent, altså sånn at det... Sigurd drev jo av og til å drukne og besøkte han. Og han sa, det er så kaldt, det er så kaldt. Siste gangen Sigurd drev og reiste ned for å besøke han, det er faktisk ikke så veldig lenge siden. Da drog han her ifra klokka 2 på ettermiddagen, det er en kjøretur på cirka 4 timer.
Han hadde bestemt seg for å overnatte der og være tilbake her i Merida neste dag. Startet derfra sånn midt på dagen og være tilbake igjen her i firetiden. Nei, de røyk uklar i løpet av mindre enn 2 minutter. Så Sigurd satt seg i bilen og kjørte tilbake og har siden ingen planer om å besøke Krøllen. Kjenner du Reodor Krøllen? Har du vært utsatt for Krøllen? Du vet, Krøllen, han påstår jo at det var et vådeskudd, det der. Du har hørt historien om vådeskuddet. For å si det sånn, sånn som jeg kjenner Krøllen, jeg har sett Krøllen tenne. Jeg tror ikke det var et vådeskudd. Jeg tror det bare var Krøllen som fikk tenning og fyrte av et skudd. Selvfølgelig ikke planlagt. Ikke overlagt i den forstand. Men ikke et vådeskudd. Jeg kan ikke kalle det et vådeskudd. En annen ting som ikke er særlig kjent. Men det er ikke hemmelig. Det er ikke sånn at jeg kan få noen problemer med å fortelle historien. Skal vi se hva sier Knut? Det går ikke an å skru av en direkte sending for å se Dagsrevyen. Den kan du jo se senere. Og så sier Knut at jeg aldri har sviktet han. At han ikke helt vet hva jeg snakker om. Kanskje det bare var jeg som følte det sånn. Altså, du hadde jo mye stress på det tidspunktet. Jeg følte at jeg ikke strakk til at jeg skulle gjort det bedre. Men vet, vi hadde jo også mye stress. Det var ikke så lett å drive TV. Vi holdt jo på med det også akkurat oppi det kjøret der. Så, ja. Nei, men godt at du ikke følte det da, Knut. Jeg følte det at jeg ikke strakk til den gangen, men det er jo så mange år siden at det er jo ikke noe så vidt jeg ripper så mye oppi. Hva var det jeg snakket om med Krøllen? Det var et eller annet jeg hadde tenkt å si om Krøllen, men nå glemte jeg det. Ikke det like greit, det er ikke mye vits å snakke om Krøllen. Jeg lurte på om Reodor på Felgen kjente Krøllen, men det har han ikke svart på, så han er gjerne logget av. Men det er i hvert fall ikke noe særlig å kjenne, for å si det sånn. Nei, jeg tror ikke Sigurd kommer til å dra på besøk til Krøllen igjen når han kommer her. Og Reodor sier at han vet hvem han er, ikke mer. Altså, hadde Krøllen gjort det riktig, så kunne han blitt en riktig store kunstner. Altså, mye av det han lager er jo søppel. Men av og til innimellom så lager han noe som er veldig bra. Og på et tidspunkt så hadde han lagt enormt mye bra bilder. Så jeg plukte ut en sånn cirka 60 bilder, så jeg synes at det var enormt bra bilder. Og de hang meg opp på atelieret hans, ute på Tananger, som en slags salgsutstilling. Jeg sa, nei, de andre der, de ikke henger opp, de er ikke gode nok. Det er de som er bra. Så kom der en iraner innom og så på dette, en som jobbte for olje. Han syntes de var veldig bra, og en iraner han sier han kunne godt tenke seg å ha en utstilling med disse herne bildene i Teheran. Krøllen forstod jo ingenting av hva han snakket om, men jeg snakket med han da. Jeg opptrådde som om at jeg var indentanten til Krøllen, noe jeg faktisk senere også har fungert som, utrolig nok. Men på det tidspunktet var jeg nå ikke det da, men jeg tok rollen. Ja, han var interessert i den utstillingen, så gikk han, og så plutselig en dag når jeg var ute hos Krøllen, så sa jeg, ja, det kom en fax for noen dager siden. Jeg forstår ingenting av den faxen.
leser jeg den faksen, og så er han sendt ifra Teheran, og så er det rett og slett en invitasjon til en utstilling. De vil gjerne ha en utstilling med Knut Larsen. Og han, oljearbeideren, han som da jobbet i Stavanger en del, han var i Stavanger og hadde hentet med seg alle bildene, og en svære sånn stand hvor Krøllen presenterte seg selv på norsk, da, riktig nok, men den oversatte han til lokalt språk selv. Satt opp utstillingen. Krøllen hadde lyst til å reise ned, han ble invitert til det, men jeg vet jo hvordan Krøllen blir når han er full, så jeg sier nei, det er så farlig land å reise til, så jeg prøvde å skremme han med at det var farlig å reise til Iran. Så det ble ikke til at Krøllen reiste ned. Og dermed så ble jo denne utstillingen en kjempesuksess, for at det eneste bildet ble utsolgt, og det var jo gode bilder da. Det Krøllen ikke har forstått er at på den måten han lager, så blir jo bildene sånn veldig tilfeldig til. Altså det er jo hvordan malingen flyter. Han lager jo et system på det, så det er jo et kontrollert kaos. Men de aller fleste bildene hans er rett og slett ikke gode, mens sånn 10-15% er det. Så hvis han hadde klart å kaste mer bilder selv, og prøvde oppført seg som et normalt menneske, så hadde han hatt mulighet til å blitt en stor kunstner, tror jeg. Det der med telekort som han maler med, det tror han jo at det er veldig spesielt. Og kanskje det å bruke telekort er spesielt. I dag er det i hvert fall spesielt vanskelig å få fatt i. Men det er ikke noe mer enn kunstner har malt med sperkel i mange år. Så velkommen etter Krøllen. Du oppdagte sperkelteknikken, men med telekort. Så nei, du var ikke noe revolusjonerende kunstner, men du hadde helt å begynne med litt sånn sans for fargesammensetninger, og de som var helt abstrakte, de var bra. Etter hvert så du begynte å tro at du skulle klare å lage motiver og menneskeskikkelser og sånt, så begynte det å bli egentlig nok så tåpelige. Så en kunstner, det kunne du ha blitt. Men sånn som du har opptrådt, har du aldri vært det. Aldri. Det måtte være som voldelig performancekunstner det da. Jo, det var den der andre episoden, ja, som jeg skulle til å si. I det atelieret i Tananger, under en trapp. Det hadde vært skipshandel der. Han nevnte Dale skipshandel. Han flyttet jo inn i sentrum av Tananger, han, men dette var altså den gamle skipshandelen. Der lå det massevis av dynamitt. Gammel dynamitt som hadde begynt å svette. Og dere vet hva som skjer med nitroglycerin når han svetter? Nei, hva var det jeg sa nå? Dere svetter. Jeg må ha noe mer å drikke. Det tar på å snakke så mye. Dere vet hva som skjer med dynamitt når han svetter. Jo, han svetter nitroglycerin. Og dere vet hva nitroglycerin er. Det er det samme som kommer ut av gammel nitratfilm. Jeg har jo fortalt historien om når Kristiansand Kino gikk i luft. Nei, nitroglycerin, den leker du ikke med. Svett dynamitt leker du ikke med. Så Sigurd, han ser jo denne tingen, altså Krøllen viser han dette. Se all dynamitten, sier Krøllen til Sigurd. Det må du få noen til å komme og fjerne. Det er veldig, veldig farlig, sier Sigurd. Det der er livsfarlig. Det er noe til og med begynt å svette nitroglycerin.
sier Sigurd og tror at broren er såpass fornuftig at han tar kontakt med noen eksperter på dette her. Men hvem skal du ta kontakt med da? Politiet kanskje? Skal Krøllen ta kontakt med politiet, jeg tror? For Krøllen måtte jo det være en temmelig fjern tanke å ta kontakt med politiet, så han gjør ingenting med den dynamitten, han blir bare liggende der. Litt senere så er det en kamerat av Krøllen som arver et hus. I det huset er det en svære safe. Svære safe. Den får man ikke opp, det er ingen nøkler. I stedet for å tilkalle en ekspert på å åpne denne safen, så kjenner han da Krøllen. Ja, Krøllen sier jeg har dynamitt, jeg sier Krøllen, så han får med seg dynamitt og prøver å sprenge opp døren. Dere har sikkert hørt nyheten om han som drepte seg selv i forsøk på å sprenge opp en safe. Jeg tror det var på Tananger. Jeg er ikke sikker på det. Nyheten har dere sikkert hørt. Det var dynamitt fra Krøllen. Så sånn er Krøllen. Det var ikke akkurat sånn Krøllen ansvarlig direkte i hans dødsfall, men jeg vet ikke jeg. Det var mange som har lurt på denne hendelsen oppe på Aludai. Jeg har kommet aldri noensinne til å fortelle den i detalj. Men for å si det sånn, jeg så Knut gå fullstendig postel. Hadde han hatt et våpen der, så hadde det vært et kvinnfolk mindre i Danmark. Jeg skal garantere deg. Ikke noe overlagt. Ikke noe Krøllen ville likt etterpå. Han ville hate det. Akkurat sånn virkelig hate den der kameraten som han skjøyde også. Altså, det er en jævlig hendelse, men han ville jo ikke det. Det var ikke overlagt. Nei, han går postal, rett og slett, altså. Ja, ikke om det er kjent. Det der med å gå postal. Jo, dere vet jo det, da. Det er sånn som post. Vesenet gjorde, mange ansatte i postvesenet i statene, de klikket de for. Den serien, Seinfeld, var det den som hadde han? Norman, Postman Norman, eller var det blandet sammen de der med TV-seriene? Det var i hvert fall en Postman Norman i en av seriene. Jeg tror det var i Seinfeld. Kan ha vært i Kjesok. Men han hadde i hvert fall sånn, litt sånn små tendenser til å gå postal. Det vil si det klikket fullstendig. Omtrent sånn som det gjorde med huderne som Bomtown Rats synger om huset. Bare skjøyt og sa, I don't like Mondays. Ja, denne historien var ny for Knut. Krøllen later til å ha en farlig aura. Ja, han gjør jo det. Så han er i hvert fall, jeg tror det var for 10 år, så det er fremdeles lenge til han har lov å vise seg i Merida. Det samme gjelder vel den regionen jeg må ikke lese kommentarer. Det samme gjelder jo også den regionen i Danmark, hvor han ikke har lov å vise seg. Jeg tror det også gjaldt i 10 år. Og som sagt, i Norge, der blir han veldig, veldig lite godt mottatt. Cheers! Sier Knut. Cheers. Ja. Det var i hvert fall han postmannen, ja. Ja, men det var Nitro som tok kinoen i Kristiansand, Ove. Ja, ja, det var jo det. Jeg fortalte jo nettopp denne historien. Skal jeg ta kortversjonen igjen?
De hadde et lager med sin hele Kristiansand kommune, sin filmhistoriske samling, altså klipp ifra forskjellige hendelser i Kristiansand by og områdene rundt, lager på nitratfilm på et rom som var forsovet forskriftsmessig for å lagre nitratfilm. Den gangen nitratfilm var i bruk, ikke til langtidslagring av nitratfilm. Nå sitter en kinomaskinist der og kjører sånn på Aladdin Kino. Han kjører manuelt med to maskiner. Har sånn skift hvert 20. minutt. Du har jo prøvd å kjøre kino. Du prøvde jo å kjøre i Folkeøen, så du vet jo hvordan du kjører over. Du sitter der klar med startknappen og venter på første prikken oppe i hjørnet der. Da trykker du på start på motoren, og så åpner du spjell, og så på andre prikken som kommer opp i hjørnet, da trykker du på overkjøringsknappen, og så er neste akt i gang, uten at noen i salen har merket noen ting til det. Noen ganger så gjerne ikke maskinisten den første prikken, og starter da på den andre, og da plutselig så kommer det en nedtelling i stedet for sånn midt inn i filmen. Men sånn stort sett så gikk jo skiftene med laktene sømløst, sånn du merkte ikke det. Her satt han maskinisten klar for å kjøre over fra en akt til en annen. Det var sånn mindre enn et minutt til aktskift. Er det noe som ikke er naturlig for en maskinist å gjøre på en sånn tidspunkt, så er det forlate kinomaskinen, reiser seg opp og gå. For det som vil skje da, er jo at det blir stans i forestillingen. Altså, hvis ikke du kjører over det neste akt, så står det sånn sluttakt et eller annet, og end og finish, og sånne, masse med sånne ting som laboratorier har skrevet inn, så går så fort at du klarer ikke å lese det på et kinolærer, det ser ut som masse med rabling, og så blir alt kvitt, og så blir alt svart, og så blir det stoppet det hele. Men han satte da så her klar til å kjøre over. Så hører han en lyd som er så spesiell at han faktisk reiser seg, går ut på gangen. Der ser han svart røyk velte ut ifra unna døren til det lageret hvor all nitratfilmen er lagret. Det han gjør, det er et vindu der på gangen. Han trykker på brannalarmen og hopper ut av det vinduet. Og før han treffer bakken, kommer veggen etter han. Men på grunn av sprengkraften så treffer veggen lengre ut i gata og treffer opp på de parkerte bilene og ødelegger de og sånt, men selv så ender han opp med to brukne bein og en brukken arm og masse blåmerker og lange sykemelding, men kommer seg om siden tilbake på jobb som maskinist. Jo da, nitratfilm, svette nitroglycerin og blir sinnssykt eksplosive. Og hvis du lager den ikke kaldt nok, og i vanlig oksygen, så selger han tenna. Den selger han tenna, rett og slett, ja. Nei, flåkub, Super 8 er, jeg skal si det, bare for å berolige alle som har smalfilm, enten det nå er 8 mm og 16 mm, det har aldri vært lagt hverken 8 mm eller 16 mm nitratfilm. Det er kun 35 mm kinofilm som har blitt lagt på nitratbase. Og det er jo heldigvis en stund siden da. Så i dag så får du filmen ikke til å ta fyr engang. Smelte bare litt. Men jeg vil ikke ta fyr. Såkalt sikkerhetsfilm. Mens alt det gamle er nitrat. Og det gjelder ikke minst også gamle negativer. Og jeg sa jo litt om hvor
fortreffelig. Technicolor var med sine tre svart-hvitt-negativer, en for hver av grunnfargene, sånn at du fremdeles kunne lage gode fargekopier. Men du vet, de er også svette nitroglyser inn, så hvis de ikke blir kopiert i tide, så blir det jo det utlagt det også. Eastman Color, altså Kodak-filmen, den har jo blitt rød for lenge siden. Ikke noe å gjøre med det. Prøv å filtrere litt, det blir ikke alltid så vellykket. Neida, Knut har rett, Super 8, det er ikke nitratfilm. En nitratfilm er ganske utrolige greier, altså. Jeg tok en gang og rullte ut 600 meter med nitratfilm. Jeg tente fyr på han i den ene enden. Og, altså, hvis du har hørt om sånn sjokklunter, altså 600 meter film, det var i 20 minutter. Å kjøre i en kinomaskin så var det 600 meter film i 20 minutter. Jeg tror ikke det tok, det tok ikke 20 sekunder for flammen å brenne fra den ene enden til den andre, så var det ingenting igjen av den filmen. Sånn sinnssyke flammende akselerasjon. En liten klump med nitratfilm, det er jo eneste bomben det. Så jeg har ikke hørt om terrorhandlinger utført med nitratfilm, men det er vel på grunn av at de fleste har vel destruert det meste av nitratfilmen. Jeg vet ikke om det ligger mye nitratfilm kanskje oppe på Røya i arkivet til Norsk Filminstitutt. Nei, jeg må ha meg en boks sånn sinte jeg. Ikke helt alkoholfri, så det står 0,9%, men jeg tror ikke 0,9% er sånn at det går an å bli noe særlig beruset av det. Jeg tror ikke engang svensker hadde klart det med sin folkeøl. Det er jo, hva er det den har? Det er jo veldig lite det også da. Det er jo sånn i 0,-klassen. Ja, det er det vel en ikke igjen, et par prosent, kanskje. Så, nei. Nå skal vi ikke snakke om svensk folkeøl, det har jo ingenting med saken å gjøre. Jeg husker ikke hva vi snakket om engang, det er vel egentlig det som er problemet. Sindre har sagt at hvis du ikke gidder, Sindre han går jo på sånn videokurs. Og der har de sagt skriv manuskript. Altså, hvis du ikke gidder å skrive manuskript, skriv ned stikkord. Men det jeg burde gjort, i stedet for å skrive stikkord om hva jeg skal snakke om, så burde jeg skrive stikkord om hva jeg faktisk snakker om. Jo, jeg snakket om nitratfilm selvfølgelig, ja. Jeg snakket om en liten klump med nitratfilm. Kan jo være den reneste terrorbomben. Enorme sprengkraft i det, altså. Så hele Kristiansand kino gikk, hele alle din kino i Kristiansand. Det var ikke mye igjen av den. Men heldigvis ingen liv tapte da. Dette var jo en vegg inn mot kinosalen, som etter gammel standard er bygd for å tåle en eksplosjonsartet brand i nitratfilm. Så det gjorde han jo da. Så publikum overlevde, og maskinisten han brakk. Jeg tror det var to bein og en arm han brakk. Men han er, ja, ikke om han jobber på kino nå. Han var jo relativt gammel den gangen, så jeg tror jo han har blitt pensjonist. Og nei, det var annerledes før. Jeg har også vet ganske mange gode historier å fortelle om kino, men jeg vet nå ikke jeg om jeg snart skal slutte og så spare noen av de til senere. Ja, Knut, han sier, er det ikke pussig at vi har fredsprisen etter Alfred Nobel som oppfant dynamitt?
Ja, du kan så si, du kan så si. Jo, det er litt pussig. Ja. Ja, du har rett i det. Nitrat. Breivik brukte jo nitrat, gjødsel og diesel. Ja da. Så et lager med nitratfyllen, det er utvilsomt effektivt, det hvis du får fatt i det. Jeg vet ikke om det er noe på røret lenger hos Norsk Filminstitutt. Jeg håper de har fullført digitaliseringen. De hadde jo noen svære bomberom der. Nedkylte og fylt med nitrogen, som visstnok da utsette denne nitroglyserinsvettingen. Det må jo være ferdig, for det er jo 20 år siden. Jo, de er sikkert ferdige med det. Så jeg tror ikke du finner nitratfilm på røde. Og det eneste fornuftige å gjøre med nitratfilm er når den har blitt kopiert til et ufarlig format, det er jo distribueren. McCain sprengte hele rettsbygningen i Oklahoma City med nitrat og diesel. Ja, farlig, farlige greier, den cellulosenitraten som jo filmbasen heter. McCain, han var jo for en galning. Er vel noe så sjeldent som en kristen terrorist. Han kalte seg i hvert fall selv for kristen. Jeg vil jo si at ut ifra sånn som de kristne definerer kristendom, så er vel bare det å utføre en sånn handling. Og si at du ikke er kristen, men som ateist så har jeg litt problemer med å vurdere det, men McCain, han, jeg mener, han hevder selv å være kristen terrorist. Eller, han mente jo selv vel ikke at han var terrorist, da. Nei, det var jo litt av en handling, det der, da. Ellers har det jo vært masse kinobranner i hele verden på grunn av nitratfilm. Og der de muligens fremdeles kan finne på å bruke nitratfilm. Skjønt. Sannsynligvis ikke nå lenger. I India. Vet du, jeg sa jo at jeg har vært maskinist for sånne Bollywood-filmer. Stilte jo opp som maskinister for inderne og pakistanerne. De lagde sånn indisk-pakistansk filmklubb i Stavanger. Tenk at indere og pakistanere var så gode venner. Det er jo ikke sånn. Alle som vet, hei, bop, bop. Nei, de lagde norsk-pakistansk filmklubb, og der var jeg maskinist. Der kan jeg fortelle mange rare, lange historier, men jeg tror ikke jeg skal ta så mange av de nå. Men der var en av advarslene, det var at det var en del filmkopier som var på en måte piratkopiert, så ble sirkulert blant disse her pakistanske filmklubbene. Og det sto at det var sikkerhetsfilm, altså i kanten på filmen så står det sånn safety film, safety film, safety film, safety film, sto det hele veien. Men det hadde bare stått på negativene, men de hadde da brukt gamle lagre med nitratfilm til å lage kopier på, og så sendte de ut i Europa. Så det var fast prøve det, før visning av de pakistanske filmene. Det var å rive av en bede av filmen, ta den ned ut i bakhagen i filmteater og sette fyr på den og se om den brant. Det gjorde han vanligvis ikke da, men det var en gang han tok fyr. Han brant akkurat som nitratfilm. Så jeg tok en prøve av en annen akt, tok den også ut, og den brant.
Da bar jeg hele pakken forsiktig ned og satt han i bakhagen til filmteatret og ringte til brannvesenet og sier at dere må komme og fjerne en pakke med nitratfilm. Så jeg har opplevd det også, men der sto safetyfilm i kanten på. Så kanskje du kan finne gamle indiske Bollywood-filmer på nitratfilm fremdeles. Ellers så dukker det jo alltid opp hele veien, så hører du historier om at den og den gamle tapte filmen har kommet til rette. Og når de gjør det, sånne gamle filmer, så er det jo nødt for å være på nitratfilmbase. Så det å så restaurere en nitratsvett, eller en nitroglycerinsvett nitratfilm, jeg vet ikke helt det. Det høres skummelt ut. Men det er vel gjerne teknologier for å gjøre det også. Det må jo være det da, fordi de restaurerer jo disse filmene. Jeg vet ikke om det går an å vaske de på en måte, vaske nitroglycerinen. Jeg vet ikke, en filmroll er jo veldig sånn kompakt. Om gjerne nitroglycerinen kan ikke legge seg mellom, for det er ikke plass der. Den må jo bli presst ut, så den legger seg gjerne på toppen og botten, og kanskje nede i filmboksen. Så hvis du foretar en sånn omhyggelig og langsom rengjøring, hvis du vet hva du gjør, så kanskje det går an å få vekk den avsvette nitroglycerinen fra filmen, så du kan få lagt en kopi. I dag vil du ikke ta klatte med å lage en filmkopi. Det vil jo selvfølgelig gå rett på digitalt medie og sånn. Lage en fulloppløsnings HD-fil. Det trenger ikke film lenger. Det er ikke vitsig. Ingen kan kjøre film omtrent. I hvert fall ikke i Norge. Det er veldig få kinoer i Norge som kan kjøre film. I Filmteatret Sal 1 i Stavanger, den gamle kinosalen. Der går det an å kjøre film fremdeles. Hei Finn, god kveld. Ja, den gamle salen, det går an å kjøre sånn vanlig gammeldags kinofilm, 35mm film. Det går an å kjøre i den salen. Men det som er gale med sal 1 er at det går ikke an å sitte i den salen. Den salen skulle jo vært renovert skikkelig, men det er et riksantikvaren av fredagen, så det ødelegger jo Filmteatrets sal 1 fullstendig det at han er fredag. Jeg får ikke lov å rive han, den gamle dritten. Altså, amfiet er jo fullstendig flatt. Nå har de lurt seg til og så bygget opp et lite amfi, men hvor høyt er det da? Tippet han, det er ikke en halv meter engang, altså de har bygd den opp i slutten, altså det er jo sånn innskjelett, altså det er knøtt litt lærrette, altså sal 1 i Filmteatret er ikke egnet til å se film på, det må være sånn historiske filmer, sånn antikvariske opplevelser, sånn var det å gå på kino før i tider. Nei, jeg synes jo at det burde være lov å rive ned sidegallerien og rive ned hele scenarrangementet og få satt opp et gedigent lærret og så lage et amfi som går ifra kanten av, ja, ifra scenenivået nå og så helt opp til projeksjonsluken omtrent sånn at du får litt. Altså sånn som sal 1 i Filmteatret nå er den jo helt ubrukelig. Sal 4, den er jo litt spesiell, for det er blitt en Narvesen-kiosk. Jeg håper å si skål, Finn. Men jeg må skuffe deg. Jeg drikker sinn i dag. Ikke dette. Det var noen spesielle grunn til det. Kunne du gått råkket. Jeg har bare ikke gittet å gå på butikken, rett og slett, altså.
Men etter sending nå, så tror jeg går på bar, og så tar jeg for den halv liter, og det synes jeg jo er fortjent. Og så blir det vel karaoke kveld, da, som sagt. Men, sånn, helt konkrete planer har han ikke, så det er ikke sikkert det blir karaoke en gang, men i morgen vet jeg at det blir det, for da blir det sammen med damer som jeg snakket litt om tidligere. Jeg håper ikke hun får høre hva jeg sa, men jeg synes det er litt halt, altså. Jeg har lyst til å rote meg, damer, men jeg kan ikke i min alder nå begynne å innlate meg på noe forhold til noen damer. Det blir... Og så føler jeg at hun har begynt å gjennomskue at jeg føler det. Jeg har aldri sagt det til henne, men sånn er det. Altså. Skal jeg gifte meg nå? Nei, kan du ikke det? Ærlig talt. Ja, hei Finn. Nei, du forstår hva jeg mener. Nei. Vet du at... Jeg hadde planlagt å egentlig bare holde på en halv time nå i dag, men nå har vi holdt på i en time og tre kvarter. Det var jo bare å kjøre på, Arel. Ja, men hva skal vi snakke om da? Skal vi snakke om Bollywood-filmer, kanskje? Når det ikke var nitratsvette. Det var av og til forferdelig lange. Av og til helt sinnssykt lange. Ja, jeg ser hva du skriver, bup, men andre får lese det, de også. Jeg trenger ikke gjenta det her. De Bollywood-filmerne var av og til sinnssykt lange. Kanskje du ser bloggen simultanere, sett, sier Knut. Vet du det, at mitt problem er at det er så mange som forstår hva jeg sier her i byen. Du har jo en svensken Bo. Hei Bo, du ser jo på hver eneste kaffeblokk. Men du pleier jo ikke akkurat si så mye. Jo, du sier jo av og til litt han Carlos, men det er jo bare positivt. Så hei Bo, du tyster meg ikke, kjekke du. Om jeg snakker spansk? Ja, altså, jeg gjør jo det nå. Jeg må jo nesten det når du bor i Spania. Det er ganske vanskelig å ikke snakke spansk når du bor i Spania, for det er ikke noen spanjoler som kan engelsk, så du er nødt for det. Og så har vi halvsvensken. Han er sønn av svensk mor og norsk. Og svensk mor og spansk far. Faren han reiste her ifra Merida for å få seg jobb i Sverige, godt betalt jobb. Forelsket seg og fikk unge i Spania, nei, i Sverige. Og ja, synes det var kult nok å bo i Sverige, og det gjør han enda da. Mens sønnen hans, han fikk jo da høre at faren gikk til et ganske stort hus i Merida, altså i denne byen. Så han hadde lyst til å dra og se hvordan det så ut. Så ser han at det så jo litt nedslet ut, men det var en fine plasser rett foran, og det var jo en boenhet, og det var et, sannsynligvis noe som hadde brukt et forretningslokale før, en sånn butikk eller et eller annet, men han fant ut at det kunne jo bli til en bar. Så han innredet det til en bar, og den hette Svensken El Sveko. Men han er altså halvsvenske, men når vi går der da, så bestiller vi på norsk, og han synes det er så kjekt å kunne snakke svensk. Så Bo, han klager litt på meg, han sier at du snakker så for jæklig dårlig norsk, sier han til meg.
Mens han halvsvensken, han tror jeg forstår min perfekte bokmål. Du vet, jeg fra Stavanger, jeg går i Stavanger og snakker med perfekt bokmål, så han halvsvensken, han som driver baren, et svekko, han forstår alt jeg sier. Og så på Baltasar, som nå er stengt da, men de ser nok fremdeles på. Der var det ikke mindre enn to stykker som forstod svensk, og det er nok det meste av det jeg sa. En av dem hadde vært sjåfør for den svenske, hvordan var det da, var det ambassadøren? Ja, det må vel ha vært det. I Schweiz, av alle plasser, svensk, jo det var den svenske ambassadøren i Schweiz. Og da hadde han ikke vært forpliktet til å lære seg svensk. Men han syntes det var interessant å gjøre det, så lenge at han jobbte sånn, han hadde lyst til å forstå. Altså han var jo egentlig bare sjåfør, så engelsk var greit nok for han. Og han snakker sånn litt engelsk, men nok til at du kan si til han kjør der og der. Altså han snakker enormt dårlig engelsk, men han snakker faktisk mye bedre svensk enn engelsk. Han snakker veldig bra svensk, han, spanjolen. Og så er det en annen som gikk mye på Baltasar, som jobbte i Stockholm. Det var også noe sånn ambassadegreier. Hva var det han var? Jeg husker ikke i farten. Og han også, så et sant det, han som var barinnehaver, barverten på Baltasar, han fikk jo vite alt jeg hadde sagt, både i videoblogger og kaffeblogger og direkte sendinger og på de spesielle videoene, bare på Facebook og absolutt alt. Så jeg kan ikke holde noe hemmelig, altså jeg kan ikke tro på det. Men er det denne historien jeg synes syndelager stenger om? Ja, kanskje det. Nei, altså. Men jeg går ut ifra at det er hun dame som jeg for så vidt liker voldsomt godt. Det er ikke det. Jeg liker henne voldsomt godt. Jeg håper at jeg kan fortsette sånn, for å si det sånn. Men jeg kan ikke, liksom, jeg kan ikke forplikte meg til noe. Jeg må jo være meg selv, fri og uavhengig. Og, som jeg har sagt for 10 år siden, lei av å holde på å bli lurt av flere damer. Og skal jeg bli den igjen? Nei, kanskje det. Nei, jeg tror ikke hun får, jeg tror ikke hun kjenner noen av disse her svensktalende personene, så jeg tror det går bra. Hva var det nå som skjedde? Det er ikke tom for batteri her. Så mest det sånn ut, skal vi se. Nei. Nei, det holder vist litt ennå, men det er noe definitivt. Knut sier at jeg må få en Google-brille så jeg får meldingen rett på brilleglasset. Er det noen som bruker Google-briller, og da funker det? Jeg trodde Google-brillen var en fullstendig fiasko. Men i sin tid så han jo interessant ut, Google-brillen. Må jo si det. Nei, Bubububub, hvis du har tenkt å bosette deg langs kysten, for eksempel i Alicante, eller Alfaz El Pi, eller ja, via Hoyosa, eller El Campello, eller noe sånt. Da kommer du et stykke med engelsk. Jeg må til og med si at jeg ble veldig sjokkert rett i utkanten av Torre Vieja, i en av de byene som ligger rett ut forbi der, innsett til San Miguel de Salinas. Der var jeg på en plass hvor du ikke kunne bestille.
Altså, jeg ville bestille på spansk, jeg, som jeg er vant med, for jeg vet hva retten heter på spansk, jeg vet ikke hva det heter på engelsk, jeg vet ikke hva det heter på svensk. Men der hadde de bare svensk meny. Så jeg spurte etter spansk meny. Nei, det hadde de ikke. Ja, men... ja, jeg forklarte da hva jeg ville ha på spansk, men det skjønte hun ikke. Nei, så hun som sto i den restauranten, hun kunne ikke et ord spansk. Jeg måtte bestille på svensk. Ja, det endte opp med å bli en ok nok rett uansett, altså. Det ble en ok nok rett. Du får briller med display. Knut tror at det er flere typer. Ja, kunne vært interessant det. Hvis teksten kommer, så hadde det vært veldig interessant, for dette nå må jo... sitter så senere her hele veien og sånt. Vet ikke, er det noe jeg ikke har avsluttet av historier? Jeg tror jeg har sagt alt om nitratfilm. Jeg begynte vel kanskje å snakke litt om Bollywood, men ja, det vet jeg, den fullførte jeg ikke. Jeg begynte på en historie om at de av og til var veldig lange. Jo sant, Sindre, du har rett. Jeg burde notert hva jeg snakker om. Ja, nå skal jeg avslutte med hvordan en avslutning av en Bollywood-film ble. Og det blir også avslutningen på denne direkte sendingen fra Kaffebloggen. Forestillingen begynte klokka 11. Vi skulle kjøre barneforestilling ordinært klokka 5. Det var meg og Sveinung Sunde, Sveinung som kontrollør og meg som maskinist, som ansvarlige for visningen av Bollywood-filmer i Filmteatret. Forestillingene var åpne for alle med gratis avgang, men det var jo selvfølgelig egentlig bare indere og pakistanere som gikk på de forestillingene. Denne forestillingen, den skulle begynne klokka 11. Men vi er jo på plass allerede når klokka er 10. For å gjøre klar til forestillingen. Jeg ser på filmens lengde at denne her er sinnssykt lang. Jeg sier at det med å... har de kommet da? Det kan du jage folk inn i kinosalen. Vi må begynne å kjøre filmen nå, for at vi blir aldri ferdig i tide før klokka 5, sier jeg. Så jeg tror vi begynte å kjøre filmen klokka 9:45. For de fleste, de var kommet ganske tidlig for å ha sånn sosialt samvær. Så vi begynte å kjøre filmen 9:45, altså 3 kvarter før den tiden han egentlig skulle ha startet på. Og så sto der en inder i døren og beklagte overfor alle som kom at det var så lange film at de allerede måtte starte den. Da. Så den filmen var da i gang for 40 minutter siden når de siste han kom. Men jeg må jo si at de fleste fikk han faktisk med fra starten av. Og så går klokka sånn langt over 4, og det er mye film igjen. Mye, mye film igjen. Og barnefilmen, det var en... det var ikke mye folk som sto i kø på den. Så jeg blir enige med han sjefskontrolløren, Thorsen, ser man helt, at du klarer å ta innsleppet på 5 minutter, og så må du ha 5 minutter til å gjøre klar salen. Så vi kjører frem til klokka er 4:50, men da avbryter jeg. Da må vi bare avbryte. 4:50 må vi avbryte. Og du vet, disse Bollywood-filmerne, de inneholdt jo stort sett veldig mye musikk og sang og dansing og greier, men det var litt action i de også da. Så her var det da en sånn drama på et tog. Det var en sånn skikkelig, sånn dramatiske scene. Så var det en jernbanebro dette her toget skulle ut på. Og den så du, den ble sprengt. Så du toget komme mot jernbanebroen. Og nå er klokka 4:50. Så da trykker jeg på Sallys
ikke på halvlys, men jeg trykker på salgslys på fullt. Så lyset kommer på, mens du ser at toget nærmer seg denne jernbanebruen, og lyset stiger på i salen, og nå er det fullt salgslys på. Men du kan fremdeles med fullt salgslys på se bildet på lerretet sånn. Ja, ikke noe særlig godt da, men du ser det. Så trekker jeg teppet igjen, mens du ser at toget nærmer seg stupet. Nærmer seg stupet, teppet igjen. Når teppet igjen, så lukker jeg spjellet på projeksjonen, sånn at det ikke går noe bilde opp på forteppet. Men fortsett å kjøre lyden ut, mens du hører at toget kjører ut forbi der og hyler, folk hyler og skriker og ber seg, hei Sindre. Og ja, og folk blir jo informert. Han, sjefen for den pakistanske filmklubben, står jo nå foran i salen og forteller at det er dessverre ikke tid å vise mer av filmen, men vi skal forsøke å få med slutten av filmen neste uke, hvilket vi også gjorde da. Vi klarte å få lov å beholde den kopien en uke til, sånn at neste uke så viste vi slutten av den filmen, pluss neste film. Men det var det slutten de fikk da. Det var at de hørte folk hylte og skrek. Men egentlig så var det ikke alvorlig. Det var ikke så alvorlig, viste det seg. De brøt rett ut i sang etterpå. Men det kom først til neste uke. Nei, det var litt av noen forestillinger. Bollywood på kino. Men vi gjorde jo det vi kunne, altså. Altså, den gangen var jo pakistanere og indere og sånt. De var gode venner, de, selv om de var sikker og muslimer, så var de venner for det, og jeg kan ikke huske at det var noen problemer med noen innvandrere. De drev hyggelige innvandrerbutikker med gode grønnsaker og kjekke pizzabutikker hadde de, og det var aldri noen problemer med innvandrerne den gangen. Det er nå i dag hvor de har fått for seg den der ekstreme muhammedanismen. De har rett og slett gått amok, mange av de. Synd for de fleste. Altså, jeg husker rett etter den der 9-11-hendelsen, så er det en, han kalte seg selv for muslim, men han var jo ikke det da. Han kalte seg selv for det, som kulturell muslim, en som drev en pizza-restaurant i Pedersgade, så mye vi ofte gikk på. Jeg bodde jo rett nok ikke. Jeg bodde jo på Sørlandet da, men jeg var i Stavanger, og så gikk jeg innom han for å kjøpe en av de derne gode pizzaene som han lagte. Han sier, nå blir det heftig å være muslim her i landet, altså, eller i hele verden, sier han. Det er ikke bra dette her. Så de fleste muslimer har vel ikke lyst til å begå terrorhandlinger. Nei, det er gale som har utviklet seg. Det er det. Jeg er i sindre varmt i huset mitt. Nei, det er vel ikke det. Det er ikke varmt i huset mitt heller. Men nå har jeg holdt ut i 2 timer. Godt og vel her. Nå tror jeg ikke at jeg holder ut lenger. For dette nå må jeg inn og få noe gassvarme. Jeg hørte den der historien din, Sindre, om det flyet som måtte nødlande. Jeg likte den historien. Jeg tror jeg skal ta den med i morgendagens kaffeblogg. Du vet, jeg liker sånne flyting, vet du. Han der DJ's Aviation, jeg ser han hver eneste dag. Jeg ser alt seg om fly. Så den der flyhistorien din om det flyet som måtte nødlande. Jeg tror jeg tar den med i kaffebloggen i morgen, Sindre. Det var forfriskende. Jeg ser lett for meg at det kunne ha skjedd. Kanskje ikke.
Nå har dere fått en god grunn til å høre kaffebloggen i morgen. Klokka 18 kommer jo premieren. Det er altså cirka halvannet minutt, eller var det 1 minutt og 40 sekunders klipp fra Radio Sindre. Radio Sindre finner du for øvrig på radiosindre.no, altså radiosindre.no. Men jeg kan jo si til Knut at du vil neppe like de programmene noe særlig godt, det helst du får. Ungdom. Men jeg synes noe av det der er utrolig komisk, altså. Men så er det mye snakk om spilling og sånt, så jeg ser du setter aldersgrensen din på kanalen fra 15 år oppover, men jeg er helt sikker på at sånn som prikken, jeg ville sikkert likt det, så jeg tror det godt kunne satt aldersanbefalingen fra 11 år oppover. For det er jo sånne spill, sånn så Fortnite og sånt, som det, så prikken holder på med dere å snakke om det på den radiostasjonen din, utenom underholdningen da. Går veldig mye i dataspilling, så sånn sett er ikke det akkurat noe for meg da, men jeg synes jo at de der sjekketipsene var morsomme, og så påkledningstipsene. Jeg må si at ja, det der var gjerne ikke noe. Det var noe å tenke på meg også, som en gammel mann. Sånn, ikke akkurat motetips, det mer snakker om å få klærene til å passe til kroppen. Noe denne ikke gjør, for den er jo alt for stor. Men årsaken er at jeg har tatt av 10,5 kilo siden jeg kjøpte den. Hurra! Ikke det utrolig? Jeg synes det er ganske bra det på. Mange uker er det. 6 uker. Jeg synes det er ganske bra. Ja, jeg tenkte det at Knut ikke synes at Radio Sindre var noe for han. Og det er strengt at det ikke er noe for meg heller, men jeg sender det på VR-kanalen for noe lyd skal vi jo ha. Og så kan du si det at på Radio Sindre der er det ingen copyright-problemer, så det kan streames både på YouTube og Facebook, og det blir ingen copyright-problemer noen plass. Sindre, jeg forstår hva for folk hører på, for jeg må si, jeg lo veldig godt av den der historien om den flynødlandingen. Ja, han som kjøpte juletre også, altså, ærlig talt, det er noe var jo kostelig. Nei, du har noen gullkorn innimellom der. Men når først du snakker om det, så akkurat den der om de sorte kassene dine, den kan du vel gjerne med fordel bytte ut med noe nytt nå, for den synes jeg, det er sikkert tilfeldighetene, men hver gang jeg skal starte en ny stream, så synes jeg hører akkurat den. Men, ja, du snakket om flyet, ja, nødlandingen. Men hun er bloggeren, vet du. Det flyet som måtte nødlande, men hun er bloggeren. Ja, ja, ja. Ja, Knut han sier at han holder på å lage innslag til kaffebloggen. Samtidig som han ser, ja, satire, selvfølgelig var det satire. Selvfølgelig var det satire. Men jeg synes han var veldig god, den satiren, Sindre. Nei, jeg tror det skulle vært problemer med å få noen til å virkelig tro på det. I hvert fall ikke når du kommer med uttalelsen fra flykapteinen, hva han synes om situasjonen. Nei, jeg skal ikke røpe han. Folk skal få lov å vente med å høre ham til i morgen. Hvis de da ikke går inn på radiosindre.no, for der kommer han nå. Han ligger jo på den lupen, så går det på den kanalen nå, så du får jo hørt han der. Men ellers så får du høre han i kaffebloggen i morgen. 1,40 tror jeg var, så jeg holdt på å le meg i hel.
Hva er det Sindre skriver? Ja, det at du synes en dårlig spøk, det der Sindre, du skal ikke utgi deg for å være politi, altså det ødelegger festen uansett om det er en spøk eller ei, nei, det er en dårlig spøk. Ja, nei, men jeg kan jo begynne på noen lange historier igjen, men var det en jeg ikke avsluttet? Hva hvis det? Men jeg tror rett og slett at jeg synes det er mer enn nok nå. Jeg vet ikke om det er noe særlig med batterien på den telefonen som står der og sende heller, jeg får ikke opp noe batteritid på den. Batterikapasiteten på den jeg brukte av monitorering, den begynner i hvert fall å bli redusert. Ja, men da sier jeg bare at jeg ser frem til å se den videoen du holder på å lage, Knut, og det var kjekt å se videoen din, Sindre, i dagens kaffeblogg. Stå på, lag gjerne flerne, ta gjerne med deg kamera ut og så filme litt i Haugesund også. Haugesund er jo en fine by. Du trenger ikke gjøre noe annet enn å bare gå ned til, på kajen og bare filme litt langs strandlinjer. Det er mange som sikkert ikke vet hvor fint det er i Haugesund. Haugesund er jo en fin by med bare enveiskjørte gater. Takk for morsom sending, sier Knut. Flere ting vi kan komme tilbake til. Ja, alltid noe vi kan komme tilbake til. Vet du, jeg har jo så mange kinohistorier også å fortelle at det er jo helt sykt. Akkurat om jeg har lyst til å komme tilbake til Krøllen, det tror jeg ikke. Jeg tror vi sier at vi har sagt nok om Krøllen nå. Så det får holde. Sindre sier at det har blitt mange toveiskader i sentrum av Haugesund. Ja, det må være en nyhet, for det var da ikke når jeg kjørte bil i Haugesund sist, men det er ganske lenge siden. Faktisk veldig lenge siden. Det er, ja, det er langt over 20 år siden jeg kjørte bil i Haugesund. Ja, det stemmer det. På 80-tallet, da var hele sentrum bare enveiskader, så Haugesund var temmelig spesiell. Nei, men da vil jeg bare si tusen takk til alle som har holdt ut med å se på denne godt og vel overlange direktesendingen her på kaffebloggen. Jeg planla 50 minutter, og så ble det en time og to timer og et kvart, det er ærlig talt. Ja. Jeg slipper tattelig løs. Nei, men i morgen så blir det altså kaffeblogg som vanlig premiere klokka 17, og Knut har allerede sagt at han har et innslag klar, så det gleder vi oss til å se. Kommer sikkert noe nytt ifra Ove også, og sikkert ifra Sigurd. Så får vi se hva vi ellers finner på. Det er jo torsdag da, så i morgen kveld så blir det jo sånn reisemagasin på den avlastningskanalen, men det er jo i morgen kveld. Det, nei. Jeg tror rett og slett jeg bare sier tusen takk til alle som så på, og så vil jeg bare ønske velkommen tilbake til ny premiere på Kaffebloggen i morgen klokka 17 CET, altså Central European Time. Riktig takk for at dere så på, og for dere som har kommet til som nye seere, Steinberg sin, Steinberg uten alkohol.
Det smaker nesten like godt som øl. Ha en riktig, riktig god kveld alle sammen.